Ringstad har kjøretøy i alle størrelser, fra de store og tunge til de små og kjappe. Men den største fordelen er kanskje at Norges hyggeligste sjåfører jobber her. Det er helt tilfeldig hva jeg får med bil i dag. Det kan være alltid fra en hastesending herfra til Nordkapp, spiller ingen rolle hvor. Med frysegods for eksempel. Jeg jobber med som fast rute, kjører her og der, etter bestilling. Kjører stort sett over hele landet, mest ifra, ja, fra Nord-Trøndelag og nedover da, så er det på kryss og tvers og overalt.